Ok, men da synkroniserer vi videoen. 1, 2, 3, synkroniser. Skal vi se om vi klarer å... Du får bare ta og skyte meg, hvis du får bare ta og gjøre det. Dette, det synes sikkert alle til å dette nå. Men... Oi! Din lille luring! Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til Nordvinds barnehage. I dag så er jeg tilbake inne på Pipiros. Vi skal ta og kjøre på med det splitter nye mappet som har kommet ut, som heter Fairytale. Så vi tar det bare og kjører på med den fantastiske fansen som står her i lobbyen. Ok, skal vi se. Hvor er Fairytale egentlig? Folkens, hvor er Fairytale? Hvor er Fairytale? Der er vi død. Ok, vi springer dit. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Kom igjen, folkens. Kom igjen, folkens. Vi har ikke et sekund å miste igjen. Kom igjen da, folkens. Kom igjen da, kom igjen da, kom igjen da. Ok, skal vi se her nå. Hvor skal vi ta Fairytale 2? Fairytale 2. Kjør på. Wow. Rett inn i gamet. Nydelig. Dette blir knallebra. Ok, Sumaris, hvor er du da? Sumaris, Sumaris, Sumaris. Hvor er du, Sumaris? Sumaris, Sumaris. Hallo, Sumaris. Hvor er du? Der er du. Der er du. Kom her, kom her. Er du på lag? Er du på lag? Sumaris? Nei, ikke på lag med Sumaris. Ah, kompis. Ok, uansett, velkommen til Fairytale. Det splitter nye mappet til PvP Heroes. Se hvor fantastisk det mappet her er. It's sexy. Ok, supert. Vi har to bronze sources her. Vi har også en iron sword her. Iron source her. Vi skal bare ta og hente dem opp. Samtidig som vi tar med bronsjen. Vi tar og armor oss litt mer opp der. Lager litt armor. Kjøper noen smooth sandstone. Ta dem her. Kjøp... Skal vi se at de er lynraske, de folkene der. Herregud, jeg har ikke sjanse til å komme så fort inn hit da. Dette må jo være heks da. Hallo liksom. Hallo i luken. Ok, 10 blokks igjen. Kom igjen, kjøre på. 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Det var ingen som står og venter på oss. Der står jeg. Nei, så herregud, så dette er ned. Hva hyggelig er for noe fint mitt? How could this happen to me? I made my mistakes. Got nowhere to run. The night goes on as I'm fading away. Og Jesus Kristus på det hellige korset. Nei da, du. Nei da, det skjer ikke, det skjer ikke. Åh, en blå en, åh, en blå en. Nei, altså, seriøst. Altså, datt vi seriøst begge ut at det går an. Det var seriøst nesten da. Men i hvert fall, jeg tok igjen. Det er jo superbra. Åh, herregud. Det er mange som kommer etter oss. Og der datt den er veldig bra. For jeg har ikke kommet til å få det etter den, for å si sånn. Der har vi fått faktisk og blokkert senga. Det er kjempebra. Vi må kanskje også ta og dekke litt foran her. Samtidig som vi gjør på siden her, og supert, og da tror jeg nok det skal være litt vanskelig for dem å komme seg opp hit og ta senga våre, det tror jeg. Nå skal vi ta og gjøre oss litt langt her. Folkens, nå skal vi ta og gå inn i midten, nå skal vi ta og kjempe for livet. Ok, kom igjen nå, skal vi se, jeg trenger loks. Jeg trenger loks. Ta den her, it's Noah, it's Noah, du kan skytte den til it's dead, yo place, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, XXHD. Ok, blå her, blå dominerer midten her nå. Skal vi se, halla folkens, halla. Vi tar det som Mares, vi tar det ut. Ta det som Mares, ta det som Mares. Ja da, nydelig. Han går smekka vi enkelt rett ut. Han blåen der ser ut som har det ganske fint, rett og slett. Om han klarer det, det tror jeg ikke. Når du gir så mye til å dominere han uansett. Så det er stille, skal vi se. Det er 6 gull altså, 6 hele golden ingots. Ok, gul er der. Blå er der, og grønn er der, og rød er der. Alle er laget ned for oss. Ingen har mistet senga våre. Ingen har mistet senga sin med det. Og det kan bli egentlig ganske spennende. Det tror jeg kan bli veldig spennende faktisk også. Skal vi se her nå. De plasser ut så mye tull på brødet våre, så der får vi jo helt hatt det for noe. Ok, men i alle fall, jeg må ha bedre armor. Jeg må ha bedre rustning. Hvis ikke, så kan jeg bare si ha det bra. Jeg kan bare kysse rumpa med og si snakkes da. Snakkes da. Ha det bra. Så trist å ta farvel med sånne her ting, altså. Det er så trist å ta farvel. Men, ukladisen er bedre igjen. Supert. Nydelig. Da blir vi uslåelig. Ok, here we go again, sier jeg bare. Akkurat som E-Type sier. Here we go again. Ok, vi kjører på, vi kjører på. Skal vi se, det er en grunn igjen. Du får ikke lov til det der, den kompis. Du får ikke lov til det der. Skal vi se, jeg har en bue. Jeg kan ta og skyte enkelt ut, kan jeg da? Rett til grunnen igjen. Kom igjen, nå tar vi ut, nå tar vi ut, nå tar vi ut. Ja, supert, vi fikk den ut jo. Nydelig. Hvor mange gull får vi da? 5, 6, 7. Åh, what? Survive han? Jo, kompis, ikke ta meg, ikke ta meg. Jo, halla. Jo, bro.
What's up, buddy? Nei, ikke. Ok, greit, bare ta det ut, det er sånn ut. Det er ikke jeg smula, ikke min skyld. Det kommer ikke på min regning for å se det der. For å si mildt, 10-11. Å, herregud, skulle nesten tro sånn at det blir sånn gladiator-fighter, ja. Litt sexy titel da. Han laget kinesisk mur, eller hva skjer? Det var jo så mange blocks der. Ok, men 11 fine og søte golden ingots. Vi skal i alle fall ha oss et sverd. Vi skal i alle fall ha oss en bue, men det klarer vi selvfølgelig ikke å kjøpe. Ja, da blir det i alle fall strength. Supert, da blir det strength. Skal vi se hva skjer drikkene? Får vi den i 3 minutter? Det var jo ikke noe farge på dem, så du lurer bare hva i alle dager. Hvorfor gir jeg farge på mine søte trylledrikker av som min mor heks har laget? Hvorfor ikke? Hvorfor? Å herregud, nå er jeg seriøst gul og blå. De er ut, altså. Gul og blått lag, de er nå ut. Det som er sketchy med her, det kan jo faktisk bli tatt og skjøtte ned, eller rett og slett kan dø, liksom. Det er jo ikke bra. Ok, skal vi se her nå. Fredrik har Strength Potion. Han har nå bra, masse bra gear. Skal vi se her. Det er en på denne basen. Dette er gul base. Ok, det her er gul base. Oi, jeg blir skyttet på. Det er ikke bra. Jeg har hørt den pilen her, så. Hvem har skyttet meg? Sikkert den løringen der. Åh, what? Nei, nei. Var den rød? Var den rød? Den var sikkert den rød. Vet du, skjer dere sketchy brua våre, så egentlig er det der fjolle jalla tingen her. Skjer jo ut som, skjer jo ikke bra til hele tatt. Dette er jo helt katastrofalt. Men jeg gir ikke opp. Jeg er ikke en fing heller. Oi, oi, dæven. Åh, hei, Sandu. Åh, hei, hvor det går i svingene. Skal vi se den pilen kommer litt fortere enn jeg har trodd. Skal vi se om vi klarer å ta ut det jeg lager da? Jeg tror ikke det, altså. Jeg tror ikke det, men, vet du. Vi kan ikke si noe før vi har prøvd, vet du. Vi kan ikke ta og gjøre det. Neida, neida. Ida, Ida, Ida. Åh, herregud, mer sketcher enn folkene i Istanbul. Steike, hellig hottentott i alle dager. Jesus Kristus på det hellige korset. Jerusalem. Nei, det er det, men jeg blir helt anpustet der, ja. Nesten tror jeg var en treningsøkt. Grønn har senga si, men han har to spyrer. Jeg tror faktisk han er livvann som var der. Skal vi se om vi klarer å... Du får bare ta og skyte meg, kompis. Du får bare ta og gjøre det. Eller dette ned. Det fungerer sikkert veldig fjellig å dette ned også. Men... Oi! Din lille luring! Steike, du er en lille luring nå. Du er en liten lur... Du er en liten luring nå. For en luring, altså. Det er vel fortjent, altså. Liten luring, altså. Du er en luring. Nei, moro. Det er veldig artig. Jeg hadde ikke forventet at den kom for å si det sånn. Ok, men vet du, det gjør alt for meg ingenting. For her på teamplassen min, så har jeg noen masse gul, ja. Jeg har det. Jeg bruker opp absolutt alt sammen. Vet ikke om det er så veldig lurt, da, men vi gjør det i alle fall nå. For nå skal de ta og arme oss inn og ta og breache inn og bare ta og smekke dem ned og bare hallo, folkens. Nå er Nora Vind i huset. Og nå skal vi ta dere ned. Ok. Det er at han ned. Hvem er det som kommer nå, egentlig? Kill. Ok. Åh! What? Nei! Nei, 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 nei! Nei! Hallo! Hallo, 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 hallo i luke 1. Hallo, det var ikke en på mitt lag, det der, som tok... Kødde du! Sengen var tatt. Ikke kult. Ikke bra. Luringen er en superluring. Her skjønner det blir virkelig spennende, altså. Her skjønner det blir superspennende. Først så ser man luringen oppe og slår man det der, og så går den over der, bare smekker og bare... Hallo, senga, nå skal jeg ta deg ned. Nå tar jeg deg enkelt ned, knuser senga deres. Enkelt rett. Men skal vi se, Fredrik, vet du, Fredrik er kanskje litt mer lur. Og han er så, oi, han har ikke, Skal vi se, jeg må bare prøve noe, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har absolutt ingen anelse, jeg har en pil i hodet. Jeg aner ikke hvorfor jeg har en pil i hodet. Men det her skal vi ikke gå bra. Hei, den lille luring, der har vi luringen, vet du. Skal du skjønne han da? Hvor skjønner han? Hva skjønner han der? Nei, kom igjen! Åh, supert! Det er seriøst, det er snart nærme, det er snart nærme. Det er crazy hvor nærme det. Ok, vet du, jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre nå. De står der begge to. Jeg tror jeg må bare gå rett og slett rett inn, jeg. Jeg vet ikke hva jeg må gjøre egentlig. Skal vi se, jeg må bare prøve å ta ham ut, vi. Jeg må prøve å ta ham ut i alle fall. Han har altså sånn luregreie, vet du. Ok, nice. Ok, så hvis vi setter ned. Så kan vi få gå dit, men han der luringen, han grønne der, vet du, han har laget seg en vei opp der. Så hvis jeg trengte å komme en plass nå, så kan jeg bare gå opp her, tant. Så bare hoppe han ned hit. Smekke litt randet der, bla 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 bla. Kill noen vismitt begge. Åh, supert, kommer supert, supert. Han hadde ikke protektet senga sine bra her, så vi tar dem. Ja da, ja da, ja da. Yes. Vi vant. Supert. GG, folkens. Seriøst, vet du, hjertet mitt pumper. Fortere enn
meg til butikken når det stenger med et minutt. Det, herre Jesus, det pumper så hardt nå. Vi vant. Det nydelig. Det supert. Good game, folkens. Good game. Jeg tror jeg aldri vært så giret på en bedboksmatch noensinne i hele mitt entire life, egentlig. Ok, men vet du. Supert. Det var utrolig moro å spille med dere. Selvfølgelig det. Alltid artig å spille med dere, folkens. På BBOs, så selvfølgelig er det det. Så hvis dere ikke vet om serveren, så er IP'en play.pvpheroes.no. Mener jeg det? Eller mc.pvpheroes.no? mc.pvpheroes.no. Så ta gjerne å komme inn og spille en Bed Wars med meg. Det har vært veldig, veldig kult om du hadde ikke det gjort. Trenger det å spille nye mapper som heter Føtel også. Så jeg setter veldig stor pris på om du kan legge en like, trenger det å kommentere, trenger det å abonner. Og så får du ha en riktig fin dag videre. Jeg snakker i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.